byen. Hvis jeg lander på herre siden, så kan vi snipe ham. En sprang ut av huset nå, han er helt til venstre på 145, nei 30 cirka, han sprang ut i hvert fall. Men jeg sier den byen, den må vi bare la få holde på litt, for du ser hilltoppen sør, den er litt skummel. De kan se ned på oss, liksom. Liksom. Men det er liksom... God. Nei, det er ikke sett noe, det er ikke sett den fyren du sa, eller? Ja, det er to stykker, ja. Ja, de får ut nå. Jeg tror det var han jeg så som sprang til venstre. Jeg kan ta et skudd på en. De hører ikke meg, så jeg tenker at det er verdt det, da. Nei, det er et sniper oppe på den hillen der, ja. Prøv å se om jeg ser den, men... De kan være inne i bygningen av den der, og de bak oss kan fortsette være på hillen der. Ja. Største pusher blir på en måte bakom bygningene, det kan jo komme folk nå. Ja. Åh, litt puss, ja. Nei, den gjør det. Jeg bare sitter på han i bygningen. Han har sett meg nå. Ok, han sniperen på nøyaktig øst. Blir litt mellom øst og 75. Han sprang ned blant de tellene bort på her. Ok. Og der har vi dem på hilltoppen vi snakket om bak oss. Åh, zonen. Rett frem om oss. Det blir veldig åpent å komme seg ut da. Vi kan sette bilen litt frem på her. Gjør det da. Jeg er jævlig ikke av meg, men... Oppe og hit opp en igjen. Vi har stein her da, vi har stein her. Hvor er den? Sjekk steinen, rett frem. Åh, der ja. Oi, oi, oi. Oi, oi, det er han sniperen der, fra der du sa i sted. Bare kom deg til han steinen der. Ja, ok. Litt vanskelig, men jeg prøver. Kødde over. Rygg. Står og hvil. Sånn. Åh, her er det nice, sjekk. Mhm, så må vi bare huske på å passe på bak oss. Åja, dagen din er ekkelt. Men vi har tre her. Nei, det her er jo ekkelt. Jeg vet det. Dere er han bak. Nei, det er der. Det er sør-øst, sør-øst. To stikker opp på toppen der. Er vi mellom tellene, eller? Nei, opp på toppen. Sør-øst, rett sør-øst. Da er vi opp på toppen der. Ja, ok. Men bak oss er veldig... Blir du hittet? Ja. Jeg har smaket litt den retningen, jeg. De kan pushe oss fra en byen ut, og det er litt ekkelt. Skjer en som spreng opp på hilltoppen som vi snakket om først. Jep. Reload. What? Hvorfor er det svart på skjermen min når jeg zoomer inn? Skjer to andre på hilltoppen nå. De pusher ned. Jeg fikk en igjen. Bra, hittet han her nå. Den er bakom steinen sør-øst nå. Jep. Åh, jeg fikk den! Begge dem er døde. Nice. Det er oss mot en nå! Det er han sniperen, det. Men han har steinen, ja. Han har steinen, ja. Ja. Han må være bakom din steinen, han. Har du flere smoker, du? Nei, jeg brukte nettopp på ball. Jeg har en og kaster den langt imot den. Gjør det. Hør sånn vi ser den, da. Nei, en flash og to granater jeg kan kaste bakom der. Skal vi prøve å komme oss opp og kaste på stenene? Ja, jeg er med. Han er på treet, på treet, på treet! Han ligger på treet! Nice! Nice! Woo! To for to! To for to! Det var min player kill! Ja, det var en player kill! 649 poeng og ingenting.
Nei.